Tarantino som Sandy og Danny. Trine, hva syns du om kvikksteppen til Emilie? Nei, altså, denne filmkvelden den bare fortsetter å være en sånn stor godteripose. Altså, det er så gøy. Dere er så flinke og får fram de tydelige karakterene i de filmene dere danser til. I kvikksteppen nå også, masse show og gøy. Og, men også når dere danser kvikksteppen, så har du en veldig fin bruk av føttene dine. Du har en veldig fin flyt over gulvet når dere har disse løpetrinnene og sånne ting. Så alt i alt veldig bra gjennomført. Bare pass på holdningen din, så ikke den blir for høy. Ja, dere må være de perfekte Sandy og Danny. Perfekte. Hey. Jeg vet ikke. Altså, jeg syns at nivået dere leverer så høyt nivå at hva kan vi forvente i finalen? Liksom? Altså, jeg forstår det ikke. At program tre og dere er så trygge, og dere bare rocker gulvet. Så bra jobba. Bra jobba. Perfekte Sandy og Danny. En stor applaus til Emilie og Santino. Gratulerer! Fantastisk. Altså, dere bare rocker gulvet, sier Egor. Hva tenker dere liksom? I program tre er så imponert. Det var så gøy, det. Nei, fantastisk. Emil har jobbet så mye denne uka. Og hun har klart å gjøre det så bra, så kjempesolgt. Det er veldig, veldig bra. Og det var jo også veldig sånn Hva er det som er så flaut med å være sexy? Jeg har aldri TV-et med det. Så han har aldri vært noe sånn posert. Noe sånn. Jeg skal få lov å se i kamera og si her er dommerpoengene dine på en deilig, sexy måte. Vær så god. Her er dommerpoengene mine. Å, gud hjelpe meg. Trine Deli Kleve. Det blir en myr. Egor Filipenko. Så enig. Merete Linjære. Ni herfra, så. Tore Petterson. Og ni. Hun leverer 36 poeng! For en utrolig kveld dette er. Dere ligger på andreplass med 36 poeng. Hvordan føles det her? Ja, det føles helt fantastisk. Jeg har vært så nervøs hele kveld og se hvor flinke alle er. Ikke sant? Det er ganske ille å være så kjent i programmet. Ja. Men det var